Vet du hvorfor svenskene åpner melkekartongen i butikken? Fordi det står 'Åpnes her'. Den har jeg sett. Jeg tror jeg har hørt denne melkekartongen for lenge siden. Men Hvorfor tenkte, tenkte jeg ikke på den beatsen før? Men ja, ja. Men nå fant jeg opp. Mant, Pant, fant den i hvert fall. Det er jo veldig kult å bli bra, da. Hvor har du fått den nye lalaen din fra? En person spør en annen person, da. Og en person sa 'Jeg vant den som andrepremie i en lotteri.' Å, oh, hva var førstepremien, da? En sekk poteter. Ja, jeg syns det, det er en sånn Lada-vits. For jeg vil bare si at uh, det, det, er ikke helt, det, er, det henger ikke helt an for at uh, Ladaen skulle være på førstepremie, og, uh, og potetsekken skulle være en andrepremie. Det henger ikke helt i greier, men uh, det passer ikke helt. Å ha Lada som andpemie Ja, det Ja ja, det henger ikke helt greit, da. Men vits er vits.